Kommuneplanen sitt samfunnsdel er på høring, og vi vil nå vite hva du mener om planen vi har laget. Og i denne filmen så får du mer informasjon om planen og høringsprosessen. Kommuneplanen sin samfunnsdel, den sier noe om hvordan vi skal utvikle kommunen vår de neste årene. Og det er det overordnede styringsverktøyet for kommunen. Hva er visjonen vår for 2040? Hvordan skal vi utvikle kommunen vår? Hvordan skal vi utvikle vårt Alver og mitt Alver? Og i arbeidet med å lage Alver kommune sin første kommuneplan, har vi arbeidet grundig sammen med innbyggere, næringsliv, lag og organisasjoner, de ulike fagavdelingene i kommunen og de politiske rådene og utvalgene. Og vi har stilt spørsmålene: hvem er vi, hvor skal vi, og hvordan kommer vi oss dit? Og vi startet arbeidet med å få innspill og medvirkning til planen allerede høsten 2020. Og vi har fått mange innspill, og det har vært et stort engasjement. Og vi vil si tusen takk til alle som har engasjert seg. Og vi har lest alle innspillene, og de er oppsummert i ulike rapporter. Rapportene de finner du på hjemmesiden vår, og vil også være et viktig kunnskapsgrunnlag for de andre planene som kommunen skal lage. Innspillene vi har fått viser at vi som bor i Alver, vi har sterk dugnadsånd, det er en sterk samarbeidskultur, og vi har aktive innbyggere. Og vi har mange gode kvaliteter i kommunen vår. Vi har flott natur, levende lokalsamfunn, gode bo- og oppvekstmiljø, kultur, mange lag og organisasjoner og en sterk frivillighet. Og i innspillene så kommer det fram at vi vil fortsatt ha aktive lokalsamfunn i kommunen vår. Vi som bor her, vi vil ha lokal omsorg, vi vil ha levende bygder, vi vil ha variasjon i bostadtypene. Og vi vil ha møteplasser, vi vil ha bredde i fritidstilbudet, vi vil fremdeles ha en sterk frivillighet, og vi vil ha synlige politikere. Og i tillegg så er det mange som nevner kollektivtransport og trafikktrygghet som noe som en ønsker å ha også i fremtiden. Og disse innspillene som vi har fått, det er disse innspillene vi har bygd samfunnsdelen vår på. Og vi har brukt disse innspillene også for å utforme visjoner og ambisjoner for utviklingen av Alver-samfunnet. Og det som har vært viktig for oss er at planen skal peke en retning for Alver-samfunnet. Og vi har brukt god tid på visjoner og ambisjoner. Dette oppsummerer vi i framtidsvisjonen i planen. Vi vil at det skal være attraktivt å leve, bo, arbeide og skape verdier i Alver kommune. Og vi vil ha vekst i folketall, arbeidsplasser og bedrifter. Vi vil være et nasjonalt tyngdepunkt for vekst og utvikling innen grønn industri. Og vi skal utvikle hele kommunen. Ja, og vår framtidsvisjon, den bygger på fire hovedmål som forteller hvor vi skal være i 2040. Og i 2040 så har Alver attraktive senter og aktive lokalsamfunn. Alver har et bærekraftig næringsliv med Mongstad som Norges fremste industriklynge. Alver har et rikt og inkluderende kulturliv som er en drivkraft i samfunnsutviklingen. Og innbyggerne i Alver har god livskvalitet, trygge oppvekstvilkår og god helse. Ja, og til hvert hovedmål så har vi delmål og strategier som er knyttet til alle fagområdene som kommunen arbeider med. Et annet viktig grep for samfunnsutviklingen i Alver kommune, det er senterstrukturen. I intensjonsavtalen for Alver kommune så definerte vi 7 senter. Det var Knarvik som regionsenter, og Frekkhaug, Manger, Lindås, Ostereide, Vikebø og Bøvågen som lokale og nærsenter. I samfunnsdelen så har vi nå i tillegg foreslått 3 nye nærsenter. Det er Seim, det er Myking og det er Alversund. Og nå vil vi vite hva du mener om det. Og sentrene, der skal være gode møteplasser med funksjoner innbyggerne trenger i hverdagen. Sentrene skal være geografisk lokalisert for å gi et tilbud til innbyggerne i hele kommunen. Og utviklingen av sentrene, der skal bygge videre på de gode lokale kvalitetene, lokalidentiteten, kulturen og historien. Kommuneplanen sin samfunnsdel, det er alle sin plan. Vi vil at alle skal bruke den, både politikere, tilsatte, næringsliv og innbyggerne. Ja, og derfor så vil vi prate med deg. Og vi vil at du skal komme med innspill til planen.
Ordfører og varaordfører, vi starter på en nærsenterturné før jul, og vi skal fullføre den nå de neste ukene. Informasjon om hva steder vi skal besøke, det finner dere på Alver kommune sine hjemmesider. Og i tillegg så skal vi arrangere 5 høringsmøter. Og der kan innbyggerne komme og få informasjon om å diskutere planen vår. Og første høringsmøte, da er 2. februar på Frekken. Og så skal vi til Mange, til Knarvik, til Lindås og til Osterøyde før 15. februar. Vi sa at kommuneplanen er alle sin plan, og vi vil høre hva du syns om utkastet. Og innspillene dine, de kan du enten sende via det elektroniske innspillskjemaet som du finner på nettsiden vårtalver.no. Du kan sende e-post til kommunen, eller du kan sende brev til kommunen. Ja, så har du spørsmål, eller vil du diskutere planen med oss? De er tilgjengelige, så ring til ordfører eller varaordfører, eller møt oss på høringsmøtene eller på nærsenterturnéen som vi skal ha nå. Vi håper at du kommer med innspill til planen, og vi håper at du kommer med innspill til utviklingen av Alver kommune. Og fristen for å komme med disse innspillene, det er 15. februar. Og vi ser frem til å lese eller høre dine innspill. Ja.